Fy faen, så bra, så dette her er Norge. Oi, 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 oi. Det er jo det. Har du vært på amfisenteret vårt? Amfisenteret i hvor da? I Moirana. Nei, jeg har ikke vært i amfisenteret i Moirana. Nei, nå skal du høre at amfisenteret i Moirana, ja, ja. Det er antageligvis det beste shoppingsenteret man får i hele jævla Helgelandskysten. Dette får du ikke utlandet. Moirana, det er det som er Norge. Moirana! Det er det Norge. Som er Norge! Moirana! Er det Norge! Norge! Moirana! Det er Norge! Jeg får ikke utlandet.